Du heter så mye som Erlend André Tveiten Hermansen, og du altså da klimaforsker på CICERO. Ja. Og du har jobbet der egentlig i mange år, men du har ikke vært på klimafokus før. Nei. Nei? Og du har fått i oppdrag i dag å snakke om hva status for Norges klimagassutslipp, hva innebærer Norges klimasamarbeid med EU, og hvordan det rigget, og hvilke fleksible mekanismer kan Norge eventuelt ta i bruk frem mot 2030. Så intet mindre enn det, da ordet ditt, og foredraget i gang. Takk for det. Lyden på? Ja. God morgen alle sammen. Ja, i dag skal vi snakke om norsk klimapolitikk, og da tenkte jeg at vi kan begynne litt med der vi er. Så som samfunnsvitenskapelig forsker så sitter man ofte og leser ganske mye policydokumenter, og det har jeg selvfølgelig gjort nå også. Og av og til så må man trekke litt ekstra på smilebåndet, fordi når jeg leste da Prop 1 fra Klima- og Miljødepartementet nå, så sto følgende formulering, altså hvorfor når vi ikke 2020-målet, og da står det på tørt byråkratspråk at om utslippene utvikler seg i tråd med siste fremskrivinger, ligger vi an til at utslippene er høyere enn ambisjonen. Og det synes jeg er en herlig måte å si det på. Men det er veldig riktig, for det er akkurat det som skjer, at, og det summerer egentlig veldig godt opp historien om norsk klimapolitikk. Vi når klimaet vårt internasjonalt, ja, men vi har ofte problemer med å nå målet vårt hjemme. Det var også en annen formulering som jeg har bedt merke i, der det står at det er viktig med tydelig signal på hvor utslippsutvikling skal på lengre sikt. Så den knagen vil jeg gjerne ta med meg til vi skal ha debatten etterpå. Jeg kommer litt tilbake til det. Men la oss begynne med litt mer sånn hvor vi er utslippsmessig. Utslippet i 2018 gikk litt ned fra 2017, rundt 1 million tonn, 0,9 millioner tonn. Men som du ser så er egentlig den norske utslippsutviklingen ganske flat. Den har, altså siden vi på en måte begynte å telle utslipp i 1990, så har det vært ikke veldig stor utvikling, men vi har da nå 1,1% høyere klimagassutslipp enn i 1990. Men i 2018 så var det da samtidig det laveste utslippet siden 1995 og finanskrisen 2009. Og fra toppåret i 2007, så rett før finanskrisen kicket inn, så har det gått ned litt, ikke sant? Så det er ganske flatt, men samtidig i den perioden så har vi hatt mål om å kutte ganske mye. Så det illustrerer også samtidig at måten vi når våre klimamål på er at vi er veldig i stor grad avhengig av kvotehandel for å få til det. Ikke sant? Vi ser også at det er mye av økningen fra 1990 til 2018 har vært mye på grunn av økningen i olje- og gassutvinningen. Den har økt med 73% siden 1990. Samtidig som veitrafikken har gått opp 26%. Mens industrien, den har gått faktisk ned 39%. Så det er jo en suksesshistorie sånn sett. Og de har planer om å gå videre ned. Mens når det gjelder jordbruket, så er vi ganske stabile, som dere ser. Og der er det da inngått en intensjonsavtale mellom staten og jordbruksorganisasjonene om å få ned utslippet med 5 millioner tonn i perioden 2021-2030. Det som er litt viktig å merke seg her da, her har vi olje og gass, her har vi transport, og her har vi industri, og så videre. Det er norsk klimapolitikk per 2019 og fremover til 2030 vil på en måte være todelt. Så på den ene siden så har du da kvotepliktig sektor, der de viktigste sektorene da er olje og gass og industrien, de er her oppe, de to høyeste utslippssektorene, mens de andre ikke kvotepliktige, som landbruk, veitrafikk og så videre, er da i ikke kvotepliktig sektor. Så det er veldig viktig å huske at det her er en todeling, og man må prøve liksom ordning og reda på de to tingene. Hvis vi skal bare ta da en kjapt sånn oversikt over hvor vi er, altså hvilke klimamål vi faktisk har, så står det jo i klimaloven, og det er det vi har meldt inn til Paris-avtalen, at innen 2030 skal vi ha kuttet minst 40% sammenlignet med 1990,
Og vi gjør da det i samarbeid med EU. Jeg pleier å si at nå har vi blitt fullt klimamedlem i EU, men det var bra frem til 2030. I 2050 skal Norge bli et lavutslippssamfunn, og det betyr at at utslippet skal reduseres i størrelsesorden 8-95% sammenlignet med 1990. Men det var en annen viktig passasje der. Det står at det skal tas hensyn til effekten av norsk deltakelse i det europeiske klimakvotesystemet. Ikke sant? Så det betyr at ja, vi skal, Norge skal på en måte ta ansvar for å kutte 8-95%, men vi vet ikke hvor mye av det som skal tas hjemme versus ute. Hvis vi går videre, så har også Stortinget vedtatt at Norge skal være klimaneutralt i 2030. Det er praktisk talt umulig å nå uten ganske store kjøp av klimakvoter, og det må vi gjøre gjennom FNs klimakonvensjon. Men akkurat hvordan de kvotene skal innrettes, det vet vi ikke enda. Det er det man skal blant annet forhandle om på klimatoppmøtene i Chile nå om noen dager. Men Norge kommer til å være helt avhengig av de mekanismene for å nå klimaneutralitetsmålet. Og hvis du ser til Granavolden-plattformen, så står det at man skal øke kutt i ikke-kvotepliktig sektor, ikke sant? I transport, landbruk og så videre, til 45% innen 2030, da mot, med utgangspunkt i 2005, så ikke 1990, men 2005. Regjeringen planlegger, står det i Granavolden, at denne reduksjonen skal skje gjennom innenlandske tiltak, men det står også at man kan bruke en fleksibilitet som ligger i EU-systemet, som jeg skal komme tilbake til, altså hvis det blir strengt nødvendig. Det står også at man skal øke, altså kutte innen 2050 til 90-95%, uten å angive nærmere hvor mye som skal tas hjemme versus ute. Og det står at man skal arbeide for at EU øker sine ambisjoner, så man dytter på en måte EU foran seg, så har man tenkt å følge etter, kan man anta. Men det skal Torbjørg snakke litt mer om etterpå. Så da har vi gått litt, nå vet vi hvor vi er, vi har sett litt på klimamålet, og da har en veldig god kollega som heter Glenn Peters, som har laget en figur, der vi prøvde liksom å plotte de ulike klimamålene. Og selv om Glenn er en veldig flink med figurer, så er det ikke så veldig intuitivt det som står her, ikke sant? Og det illustrerer litt av problemet med norsk klimapolitikk, at vi har snakket om utslippene, de er ganske flate, ikke sant? Fra 1990 frem til i dag. Men her har du de ulike målene plotta, og det er litt vanskelig å se hvor man egentlig skal, sant? Og det er egentlig min hovedinnvending mot målsettingen i norsk klimapolitikk, at vi vet ikke helt, vi vet sånn cirka hvor vi er hen, men vi vet ikke helt hvor vi skal. Og det er et litt sånn uheldig styringssignal å sende, kanskje. Så bare for å kjapt dra det gjennom, nå er vi sånn cirka her, og vi har vi skulle egentlig da redusere nasjonal utslipp til, det er vel 48,6 tonn, står bitt litt feil her, men vi er altså her, så der må vi bruke da kvote for å komme oss ned på det, etter all sannsynlighet. Men for å nå, og det var da cirka 2/3 av kvotene skulle tas hjemme, men for å nå den fulle forpliktelsen, så må vi da bruke kvotene for å komme ned på 30% sammenlignet med 1990. Men samtidig skal vi være klimaneutrale i 2030, så betyr at vi må bruke veldig mye kvoter. Grant. Går vi til 2030, eller skal vi ser vi på hvor vi skal være i 2030, så skal vi da kutte 40% med EU, men der er det altså åpning for handel med utslippstillatelser, og samtidig så skal vi da kutte 90-95 i hen til Granavolden, men hvorvidt man skal ta det hjemme eller ute, er det ganske store politiske diskusjoner om. Så summa summarum, det er ikke lett å lese helt ut av dette, hvor man egentlig skal. Så denne hjemme versus borte-diskusjonen har vært en klassiker i norsk klimapolitikk for hva som har fulgt den i noen år, og det ser ikke ut at den er over, sånn helt med det første. Men for nå går vi til EU igjen. Vi skal da ha 40% kutt innen 2030 sammenlignet med 1990. Og da er vi ikke kvotepliktig sektor, så er det da 45 i Granavolden. Og så skal det brytes ned i årlig utslippsbudsjett i perioden 2021-2030, og vi må kutte hvert år, det er et minimum, men det står ikke helt klart hvor mye. Men det står at Norge står
fritt til å bestemme hvordan nødvendig utslippet skal kuttes. Og som vi var inne på, denne proppen her gjelder da til 2030, så vi på en måte med EU, altså det en såkalt protokoll 31 til EØS-avtalen, så hvis vi etter 2030 kan vi på en måte bestemme oss for å gå ut av det samme, eller vi kan fortsette det. Så for å gå litt zoom litt inn på, det, på EUs klimamaskineri, så består det av tre pilarer. Det kvotesystemet, det har vi, det dekker da flytransport i EU. Det gjelder da industri og energi produksjon. Der har vi vært med siden 2008, og det er et ganske godt etablert system. Der er kvotene ganske høye nå, og det begynner å virkelig å bite nå, kan man få inntrykk av. Så det er den ene pilaren, den viderefører vi som vanlig. Det vi har gjort nå er på en måte å bli medlem i innsatsfordelingsmekanismen, som det heter, eller Effort Sharing Regulation, ESR. Den omfatter da landbruk, avfall, bygg og transport. Jeg skal gå zoom litt mer inn i den etterpå. Og så har vi da, når det gjelder skog og landbruk, så har man da en ambisjon om at det skal være null utslipp fra skog og arealbruk. Så hvis du kutter ned et tre, så må du også plante det et nytt et. Så dette er pilarene, ikke sant? De er ganske sånn greit linet opp. Så det vi skal zoome inn på nå er da denne i midten, altså innsatsfordelingsmekanismen, for det er det store nye. Det vil fungere sånn at vi kommer til å få et årlig utslippsbudsjett, og den grønne linja er en framskriving om hvor Norge vil være i 2030, gitt den politikken som er vedtatt. Og så er de oransje stolpene sier hvor mange, altså hvordan utslippsallokeringen blir fra år til år. Og så er det da et gap her, grant, som vi må tette. Vi må liksom få den grønne stolpen, den grønne linja ned på stolpen. Og det er ulike måter å gjøre det på, men det er liksom det er dit vi skal. Så hvis vi da går tilbake til pilarene, ikke sant, så er det med de fremskrivene som ble lagt frem nå i proppen til klima- og miljødepartementet, så står det at vi har et utslippsgap på 12 millioner tonn. Så det er det vi må tette, det gapet, ikke sant. Men det er jo en viss fleksibilitet mellom disse tre pilarene, og det er viktig å få med seg. Så vi kan ta med oss 6 millioner tonn kvoter fra kvotesystemet inn her og bruke det hvis vi vil. Det har da nå regjeringen sagt at de vil ta med seg den muligheten og sette den på konto. Og det er alltid fint å ha ting på konto, og spørsmålet er hva du gjør med dette på. Det skal jeg komme litt tilbake igjen til. Så er det også en fleksibilitet her fra skog- og arealbruk, sånn at man kan trekke fra inntil 1,6 millioner tonn CO2 fra den sektoren. Så jeg vil si at hvis du har da må du ha overskudd her, hvis du har liksom plantet flere trær enn du egentlig trenger, og du klarer for et overskudd her, du har et underskudd her, så kan du ta med det da inntil 1,6 millioner tonn derfra. Og det er ikke usannsynlig at Norge kan få til. Så her er det da en fleksibilitet mellom de tre pilarene. Det er viktig å få med seg. Så hvis vi da trekker fra dette her, så er det minste vi må redusere i forhold til hva vi vet nå, er 4,4 millioner tonn i ikke-kvotepliktig sektor. Og det ble gjort en beregning nå som var i budsjettproposisjonen til Klima- og Miljødepartementet, og der ligger det an til at vi vet at ambisjoner, politiske ambisjoner, så vil vi kutte inn til 10 tonn, og legger vi til utredet tiltak til under 50 kroner tonnet, så er vi oppe i 19 millioner tonn. Så det er fullt mulig å få det til, til ikke en helt vanvittig pris heller. Men det som blir spennende nå blir å se når Klimakur 2030 kommer, som er da en utredning om tiltak og virkemidler for 2030, hva slags bilde den gir da, på hvor vi kommer til å ende opp, eller hva vi kan gjøre. Så hvis vi fortsatt holder oss inne i innsatsfordelingsforordningen, som det heter, så er det også fleksibilitet inni denne.
Så det man kan gjøre, altså du får x antall såkalte annual emissions allocations hvert år, og da kan du innad i den perioden kan du spare, du kan låne fra påfølgende år, og du kan kjøpe den type rettigheter ubegrenset av andre land. Så for å ta et eksempel da, så i tillegg så har du denne konverteringen fra kvotesystemet og fra skog- og arealbruk, ikke sant? Så her det fleksibilitet i mange ulike varianter. Så hvis jeg da har lov å slippe ut 10 millioner tonn, så, eller nei, 10 tonn da, så, og jeg slipper ut 9, så kan jeg ta med meg det ekstra tonnet til neste periode, altså til neste år. Slipper jeg ut 11, så kan jeg velge enten å da låne det av påfølgende år, men da vil jeg ha mindre til neste år, eller jeg kan spørre om noen andre land har noe til salgs. Det er på en måte sånn det funker. Så, men her ligger det da ingen begrensninger. Vi kan i utgangspunktet bruke så mye fleksibilitet vi vil, men det er stor usikkerhet hvor mye fleksibilitet det vil være fra andre land. Så det vil være både at du kan kjøpe fra land, men også fra konkrete prosjekter, men hvor mye fleks det faktisk blir, det vet man ikke helt sikkert. Men Miljødirektoratet har gjort noen foreløpige beregninger som viser at det kommer til å være antagelig en større etterspørsel enn tilbud utenfor hva vi vet nå. Så jeg har vært inne på det allerede, men når det gjelder hvor mye fleksibilitet vi kan bruke, så står det da i proposisjonen når dette blir vedtatt at regelverket legger ingen føringer for i hvilken grad staten reduserer egne utslipp, i så fall hvilken sektor, eller skaffer flere utslippsenheter ved å finansiere kutt i andre europeiske stater. Så det er da opp til regjeringen av Stortinget om hvordan vi vil gjøre det. Og det som var viktig å merke seg er at vi har ingen en helt klare tallfest av nasjonale kutt, at vi skal ta det hjemme. Vi kan, men vi må ikke nødvendigvis gjøre det. Så da kan man jo kanskje forvente seg en repris på denne hjemme-ute-diskusjonen. Jeg prøver ofte å si at den er uavgjort konstant, for vi vet ikke hvor mye vi tar hjemme og ute. Og det er litt som tyder på at det her kommer til å endre seg nå da. Når det gjelder hvordan vi skal komme dit, så har vi også vært litt inne på det allerede. Det er bestilt en utredning fra Miljødirektoratet, hvordan Norge kan kutte opp til 50% i ikke-kvotepris-sektor innen 2030. Så det er altså 10% mer enn det vi trenger å gjøre i henhold til avtalen, men da 5% mer enn det som er målet i Granavolden-plattformen. Det er da en gruppe som jobber med dette, sammensatt av Miljødirektoratet, SSB, Enova, Vegdirektoratet, Kystverket og Landbruksdirektoratet og NVE. Men de har ikke et veldig sånn sprelsk mandat. De skal ikke gi veldig klare anbefalinger, men de skal på en måte gå gjennom tiltak, virkemidler og se hva som er mulig. Men de skal heller ikke se veldig sånn konkret på innretninger av skatte- og avgiftspolitikken, som vi vet er veldig effektive virkemidler hvis de får lov å virke. Så denne planen skal etter planen da, komme den 15. desember, så får vi se hvordan det går. Så nå har vi snakket om innsatsfordelingsforordningen, altså ikke kvotepliktsektor, ikke sant? Den pilaren i midten. Men hvis vi går til kvotepliktsektor, ikke sant? Som er cirka halvparten av utslippet, hva skjer med den? For den utredes ikke som en del av Klimakur. Og det er det noen som stusser på, for Klimakur 2020, den som ble bestilt i 2010, da utreder man i tillegg kvotepliktsektor. Den er utlatt her. Så, og der er det på en måte full fleksibilitet mot EU der også. CO2-avgiften, den strammes gradvis inn, og den har jo hatt en effekt på sokkelen blant annet. Men man kan jo spørre seg om det hadde vært fornuftig med en klimakur også for kvotepliktig sektor, og kanskje gjøre seg noen utslippsbudsjett og en nedtrappingsplan for hva man skal faktisk få til der også. Det kunne gitt en retning på omstillingen, ikke sant? Men det er også sterke motkrefter her. Det er noen som altså, så lenge taket er på en måte satt i EU, så er det noen som argumenterer for at okay, hvis du da gjør mer enn du trenger innenfor det taket, så vil det bare poppe ut en annen plass. Men det er også en sannhet med modifikasjoner, fordi hvis utslippsnivået er lavere enn det skulle vært, så blir det lettere å stramme inn på det på sikt. Og det har det vært behov for å få ned prisen. Så det er litt viktig å få med seg at det er ikke set in stone måten kvotesystemet fungerer på, det er et politisk styrt virkemiddel. Så her var Tina Bru ute i forgårs, var det vel, og sa at hun ville kutte alle utslipp på norsk sokkel innen 2035.
Og da var Terje Halleland fra Arbeiderpartiet, nei, fra Fremskrittspartiet ganske kjapt ute med å si at det var han ikke helt med på. Så det jo noe vi ser igjen og igjen, at det ulike politiske syn på hvordan man skal komme hit da. Så når det gjelder all den fleksibiliteten vi har, ikke sant? Hva skal vi bruke av den? Så la oss se på Granavolden-plattformen, hva det står der. Der står det at regjeringen har som mål at reduksjonen skjer gjennom innlandske tiltak og planing for dette. Men om strengt nødvendig kan fleksibiliteten i EUs rammeverk benyttes. Men hva som strengt nødvendig, det kan jo ende seg i takt med tiden, og etter hvert som det virkelig begynner å knipe frem mot 2030, så det blir spennende å se hva strengt nødvendig egentlig faktisk betyr i praksis. Det er også, som jeg sa så vidt, man har bestemt seg for å bruke denne muligheten til å overføre fra kvotesystemet til ikke-kvotepliktig sektor. Det man har sagt er at man skal sette det på konto, sånn at det kan åpne for ytterligere reduksjoner i de samlede klimagassutslippene. Og det er sånn at man trenger ikke å bruke de, man tar med seg til 6 millioner, men du trenger ikke å bruke de. Du kan også bruke det til å overoppfylle, eller du kan bruke det til å nå klimaneutralitetsmålet vi har for 2030. Så det er også, det vet vi ikke, men de står på konto, så får vi se hvordan det blir brukt. Når det gjelder hvor vi skal være i 2050, så er jo det et veldig viktig spørsmål det også. Og sommer i juni så gikk Ola Elvestuen ut og sa at han ville kutte 90-95% i utlandet uten bruk av kvotekjøp. Og det er jo ganske sprekt hvis du sammenligner med andre land i verden. Men det var ikke mange timer etterpå før da Erna Solberg gikk ut og sa at hun ville ikke låst seg så bombastisk til det, til den målsetningen. Og det er jo det som er reflektert da, i proposisjonen fra Klima- og Miljødepartementet. Så det er ulike politiske syn på hvor mye man skal ta hjemme og ute, og det har det også vært i tidligere regjeringer. Det er på en måte sånn en konfliktlinje som går tilbake, helt siden Norge begynte å tenke på en klimapolitikk, og der er det, i stor grad så har det vært styringspartiene, altså Arbeiderpartiet, Høyre og Fremskrittspartiet, som har vært interessert i å ha mer fleksibilitet enn småpartiene som har vært mer interessert i å kutte hjemme. Nå har det endret seg litt, men det er fortsatt en politisk dimensjon der. Det får vi kanskje høre mer om etterpå. Hvis vi går litt, tar et historisk tilbakeblikk på hva Norge har gjort, så i 1989 så satt vi oss et veldig, det var vel det første unilaterale klimamålet som ble satt med Agro, at vi skulle stabilisere våre klimagass innen år 2000. Det kan vi jo ganske klart konstatere at det nasjonale målet har blitt skrotet, men hvis vi går videre til da i Kyoto-prosessen, så kunne vi i utgangspunktet kutte, nei, vi kunne slippe ut 1% mer enn vi gjorde i 1990. Og så la vi på oss en ekstra byrde selv med å kutte 9% fra 1990-nivå, og det har vi nådd, men det er da i stor grad ved hjelp av kvoter. Går du til København-prosessen, så satte vi oss et mål om å kutte 30% fra 1990-nivå. Det klarer vi på det globale planet, men når det gjelder klimaforlik og det å ta det 2/3 nasjonalt, så klarer vi ikke det. Det var det vi begynte med, ikke sant? Går vi til Paris, det vi har meldt inn der, så skal vi da kutte 40% med EU, pluss klimaneutralitet innen 2030. Og det er da denne strenge delingen mellom kvotepliktig og ikke-kvotepliktig sektor kommer inn. Hvorvidt vi når det eller ikke, jeg er sikker på at vi kommer til å nå det på globalt, internasjonalt plan, men det er veldig vanskelig å si hvor mye som blir tatt hjemme ut, ikke sant? Og når det gjelder 2050, så er det jo spennende å se på samme måte. Da skal vi, Norge har på en måte kuttet tilsvarende 80-95% reduksjon innen 2050, men hvor mye av det som skal tas hjemme, og hva som faktisk ligger i et lavutslippssamfunn. Og hvordan man definerer et lavutslipps Europa, eller lavutslipps Norge, det vil jo også vise seg. Så hvis vi ser liksom litt ut da, til nabolandene våre, så ser vi, nå har jeg gått igjennom de norske målene, men EU, nei, Sverige og Danmark har da vært ganske opptatt av å sette seg mer bindende mål hjemme, og klart å nå de i stor grad, og de setter seg over, hvis du ser da på
på 2030 speciellt så har man då Norge har då ett mål om 40% på EU-nivå klimaneutral, mens Sverige har 63% på EU-nivå, minst 50% av det Sverige, mens Danmark sätter sig ett mål om att kutta 70%. Här är det ju väldigt mycket samarbeid i Norden då på klimaneutralitetsmål. Men vad som ligger i det och hur mycket flex max man ska bruka för att uppnå det, det är fortsatt ingen som vet. Men Danmark har i alla fall sagt att de vill ska vara oavhängiga av fossil energi inlands. Så du kan säga sån överordnat så har liksom norske mål varit lite riktningsgivande för nationella utsläpp. Vi har nådd våra globala förpliktelser men inte våra nationella ambitioner och målsättningar så långt. Sverige och Danmark har genomgående satt nationella mål på toppen av EU-målet, både på kort och lång sikt, och infri de. Og i begge de landene så har man på en måte sett på klimapolitikk på en litt annen måte. At klimapolitikk blir sett på som et nasjonalt omstillingsprosjekt, da. Og det er kanskje litt av det som har manglet i Norge, sammenlignet med andre land. Og det ser vi generelt når vi sammenligner ulike klimapolitiske porteføljer i alle ulike land, så er dette med internasjonal kostnadseffektivitet et sånt mantra som går igjen veldig mye i Norge sammenlignet med en del andre land. Så er det viktig å huske at dette her er, altså jeg pleier ofte å si at Parisavtalen er en internasjonal dugnad, og skruen skal strammes. Vi ikke i nærheten av å ha satt de målene vi skal, altså mål for utslippskutt, hvis vi skal nå temperaturmålet av de andre målene i Parisavtalen. Så man må virkelig stramme skruen her. Og i klimalovens paragraf 5 så står det at loven skal ikke være til hinder for at det som et supplement til klimamål og så videre, fastsettes andre typer mål for å fremme omstilling til et lavutslippssamfunn. Så det er ikke noe veien for at vi kan sette oss mer konkrete målsetninger enn det som ligger til grunn i klimaloven. Så man kan jo se da på om stille spørsmål om da klimaloven skal på en måte være et tak eller et gulv. Og der er det ulike syn på det også. Men det står en annen ting i klimalovens paragraf 1 som jeg synes er viktig, og at loven skal fremme åpenhet og offentlig debatt om status, retning og fremdrift i dette arbeidet. Og det mener jeg er veldig viktig, at vi må ha en åpen, god demokratisk debatt om hvordan vi kommer dit. Men det blir litt vanskelig når ikke vi helt vet hvor vi skal, ikke sant? Så du kan si det at EU er, ikke sant, det er det nye internasjonale rammeverket som tar over etter Kyoto-protokollen. Og på mange måter går vi fra global kostnadseffektivitet, som var mantra i Kyoto, til europeisk kostnadseffektivitet. Så EU er på en måte den nye verden, kan man si. Men når man har disse uklare målene, vi vet ikke helt hvor vi skal. Husk den andre siden jeg viste, da vi har plottet de ulike målene, så er det ikke helt lett å vite hvor du skal. Og når ikke du har de klare målene, så kan det også bli vanskelig med en åpen demokratisk debatt, for man diskuterer ulike ting. Og det du kan sette på en hver debatt på politisk kvarter, så er det veldig vanskelig, hvis ikke man er ganske inne i tingene, å følge hva man egentlig mener. Det er kvotesystem og innsatsførings- og fleksibilitetsmekanismer og det ene og andre. Jeg mener det er veldig viktig å ha en åpen debatt om hvor vi er, hvor vi skal, hvis vi skal klare å nå målet i klimaavtalen. Og ikke minst er det slik at klare mål gir tydelige signaler til viktige aktører i omstillingen. Jeg synes Jens Ulfleth Moe, som er styreleder i Cicero, hadde en veldig god kronikk i Aftenposten, var vel det. Tror det var dagen før regjeringen sa at de ville sette disse klimakvotene fra kvotesystem på konto, der han sa at nei, dropp det, la oss prøve å heller gå inn for å nå disse målene uten å bruke fleksibilitet. Jeg synes det er et klart signal fra næringslivet når de sier at nei, vi vil ikke bruke den fleksibiliteten, vi vil begynne å kutte. For de ser jo at deres konkurrenter der ute gjør det, og det er noe med å ha level playing field, ikke sant? Klare mål gjør det lettere å ta langsiktige valg og forankre og forsvare avgjørelser. Så internasjonalt nå så er jo net zero, altså netto null utslipp 2050, det er den store debatten nå. Og det ligger jo innen i paragraf, eller artikkel 4 i Parisavtalen, at det skal innen utgangen av dette året, det skal være en balanse mellom utslipp og opptak av klimagasser globalt. Så slipper du ut nå, så må du også suge ut hjelp på en eller annen måte.
Men så er det også usikkert hva man mener med netto null. Sant? Så hvis du brenner av en liter olje, hvordan skal du da suge ut? Skal du kjøpe kvoter, eller skal du plante trær, eller hva skal du gjøre? Så det jeg lurer på da, om man kan liksom forvente nye episoder i Home and Away. Det er jo en australsk såpeserie som bare går og går og går og går og går. Det er tusenvis av episoder. Eller om det er på tide jeg kanskje så slå av Home and Away og begynne å tenke litt annerledes. Og det, en sånn helt konkret måte å gjøre det på er jo at Norge forsøker å gjøre litt mer som andre EU, eller som EU-land kommer til å gjøre nå, er å jobbe med å lage årlig eller klima- og energiplaner som bryter ned og konkretiserer hvor man skal ha den inkludert på ulike sektorer. Styringssystemforordningen, det diskuteres nå om det, og Norge skal gjøre det samme, og skal man sånn, sette et tydelig styringssignal, så er kanskje ikke det en så dum idé. Så, da tror jeg vi mot slutten.